Velkommen til spalten Spør om blues. Det snart 2 måneder siden Notodden Blues Festival gikk av stabelen. Det var fulle hus, god stemning på denne festivalen som samler blueselskere fra hele landet. Og ambassadør for Notodden Blues Festival, bluesambassadør Geir Skarsvåg, velkommen. Hallo, hvordan går det, Skarsvåg? Takk. Ja, flott. Velkommen. Ja, ved siden av bluesambassadør så du også leder for prosjektet Ungdom og Blues. Ja da. Du skal øke interessen, ja, flott, det du. Det ganske kaldt der ute, og jeg hører du hoster, og du burde vel ikke gått med skinnvest rett på bar hud? Nei, det mas. Nei, så det du enig i, og du burde heller også kanskje løsne litt på det lisseslipset ditt. Jeg ser at det veldig stramt. Det er veldig stramt. Hold kjeft, hvis du bare. Jeg skjønner, vi skal ikke snakke mer om det. Men du her fordi du bluesambassadør, opptatt av at det bør spilles mer blues på norsk radio og TV, sånn at ungdom blir mer opptatt av blues. Ja! Ja, vel, du så ivrig på det. Ja, greit. Hvorfor det så viktig å spille blues for ungdom? Hvorfor det? All musikk kommer jo fra bluesen. All musikk, ja, det har jeg også hørt før. Oh, yeah! Ok, det kommer fra bluesen. Du en ekte blueselsker. Kommer rock fra bluesen? Ja. Hva annet kommer fra pop? Kommer det fra bluesen? Rock. Kommer blues pop. Blues pop, kommer det? Ja, bla fitligger. Ja, dere veldig grove i målet på opp i Notodden Blues Festival der. Og dårlig helse også, altså, mitt inntrykk at det mye fyll og røyking der oppe. Ja. Tjukk. det røykes veldig mye der. Blues og tobakk. Ja, det hører sammen, ja. Akkurat som blues og rock, så det blues og tobakk. Det hører sammen. For det mye rulling av røyk der oppe. Notodden er rullefestival. Ja, det jeg enig i. Det like mye en rullingsfestival som en bluesfestival. Men blues og knulle. Nå kommer det inn på tema her som du som ambassadør vel ikke skulle komme inn på, men det vel ikke så mye erotikk der oppe som dere vil ha til. Altså, de røyker og fester, og så drar de inn der teltet på bluescampen, og så blir de slitne. Nei, dere orker vel ikke slappe kuker. Ja, det tror jeg det også. Dere orker ikke å gjennomføre noen samleie der oppe dere. Det for mye røyking og drikking av doventøll og sånn. Er du ikke enig? Hold kjeft deg, kåte gutt. Nei, du, det snakker for deg selv, men du altså ungdommens på en måte, ambassadør. Hvor gammel du? 21. Du 21 år, ja. Akkurat, det var spalten spør om blues, det. Så da skal vi rett og slett runde. Er det ikke noe spørsmål, da? Altså, det første gang vi har denne spalten her, og derfor det ingen som har rukket å sende inn spørsmål enda. Kan jeg komme tilbake neste gang, da? Ja vel, men da får du ikke komme på lufta, da må du sitte i oppholdsrommet. Jo! Ja, flott, du blir så glad. Ja, takk for at du kom her likevel, og lykke til videre i livet ditt. Hold kjeft, da, fikkert. Nei, du, dette her veldig grovt.